life and death over every individual. Det som fikk meg til å starte med boksing var søskenbarnen min. Siden de også holdt på med boksing, og de fikk meg med på stevna, og jeg så måten de boksa på og trent på. De utviklet seg som bare det. Det ga meg inspirasjon til å starte selv. Boksing betyr veldig mye for meg. Jeg trener såpass mye, cirka 4-5 ganger i uka. Jeg gir som regel 100% på hver trening. Jeg tenker bare på at jeg skal vinne kampen, gjøre mitt beste, dritte hvor gode motstanderen er. Og så det å syke meg opp da, for å få til å vinne den kampen her da. Det er jo da å trene. Det er egentlig det som hjelper det meste. Så startet jeg med å varme opp skikkelig, bare for å bli ganske varm i kroppen. Og så skygger jeg bokse en kamp, to kamper før. Der jeg skal gå på puta for å kjenne feelingen. Og så syker jeg meg opp litt for å gå før jeg går i ringen. Føler at du er nervøs rett før du skal ta opp hånda di eller motstanderen sin hånd. Og så når du kjenner at du tar opp hånda di, så får du en ubeskrivelig følelse. Boksing, som jeg brinner for.